teacher. Starter vi bare, så får dere bare notere litt underveis. Ok, samfunnsfag. Maktfordelingsprinsippet. Har dere hørt om det? Nei. Nei, ok. Dette jo etter den franske revolusjonen slutten av 1700-tallet. Nei, det det ikke. De nye fylkene fra og med første i første. Dere vet sikkert hva et fylke er. Vær så god. Veldig bra! Nå skal vi snakke litt om sopp. Soppen jo en merkelig liten skrue, fordi den vokser jo plutselig bare overalt, og så vet man aldri helt om man kan spise den eller ikke. Lures det ofte bare å prøve å ta en bit og se om den giftig. Klumpen. Rot. Starten. Øvre kjole. Skaft. Svampehimling og sopptak. Vi skal snakke bittelitt om de vanligste fuglene vi har her i Norge. Og da spør jeg dere, er det en fugl som heter blåmeis virkelig? Du har jo skjære, kråke, måke, sissik, trost og stær. Norsk setningsanalyse. KRLE, kristendommens tibud. Disse steintavle som Moses, som vi ser en tegning av her, fant ut i ørkenen bak en brennende busk. Her er det bare å ta, man måler på midten hvor høy den er, og så måler du her nede hvor bred den er, og så ganger du det. Så har du arealet av en trekant, det hvor stor den er. Ja. Er det ikke sånn grunnlinje ganger høyde, og så deler man det i to? Da gjør det på deres måte. Divisjon av brøk med helt tall. Dette er vanskelig. 2/3 delt på 5 endeler, sant? Er det noen sånn kryssgreier? Har dere hatt om det? Ah, dette er vanskelig, altså. Dette er vanskelig. Men man må finne på noe lurt. Hey Siri, what's 2 divided by 15? 2 divided by 15 is about 0.1333. Sånn! Det husker vi, sant? Skriv ned svar. Skriv ned svar i tilfelle vi får samme oppgaven, ok? Ok, da tar vi et kvarters prøve. Gi gass. Lykke til, da. Ingen snakking, sant? Ja, husk at dere skal vinne. Full fokus på prøven nå. Vi fikk altså en skoletime med hver vår klasse før alle elevene fikk ta en prøve i det vi forsøksvis hadde lært bort. På denne prøven var det mulig å score 30 poeng. Og nå har snittpoengene til klassene blitt regnet ut, og for å avsløre hvem som er den beste vikarlæreren, ta vel imot rektor på Kringsjå skole, Jannicke Årgren! Velkommen, Jannicke. Takk. Vi skal nå få se resultatet. Du har med deg svaret på hvem som, eller hvilken klasse som gjorde det best på prøven. Ja, det har jeg. Og Kalle? Ja? Din klasse fikk 16,8 poeng i snitt. Det er sikkert kjempebra. Ja. Men
Magnus, ja. Din klasse fikk 17,2. Wow! Og Vegard? Ja? Din klasse fikk 21 poeng i snitt. Og så til slutt, Bård, din klasse som fikk 15,5. Takk for at du har sett på. Vil du se mer av den dyrehagen her? Whoop, whoop, whoop. Ja, så gikk deg en cola og sleng deg ned på sofaen og få med deg Ylvis på Holmen med Kalle og Magnus. Klikk her, subscribe, like, comment below. YouTube der. Dplay her. Dyrehagen! YouTube her, ikke sant?